Hjertelig velkommen tilbake til Mikkel Hatt, mitt andre vinn. Og i dag så skal vi spille Dragon's Escape in Mindplex. Og det er en synes jeg har spilt til nå. Jeg synes det er kjempelig game mode, så vi skal bare kjøre en gang. Og så skal vi se hvordan det her går. Jeg så bare litt grann i bra start her nå. Og jeg ble egentlig litt grann spent. Jeg får se om jeg klarer å komme videre. Så den, jeg skal innrømme det at jeg har ødde meg litt grann. Ikke så forferdelig masse, men bare litt grann. Jeg har spilt den noen ganger. Og spilleren her begynner litt grann å irritere meg. Ja, ok, jeg må tro kanskje opp hit. Sånn, og så, nei, hva jeg gjør nå? Skjønner du igjen? Spring, nei! Nei, husk den veggen. Lipp. Kom igjen. Sikker. Nei, vi klarte ikke det. Vi har dragen i halen, eller i rumpa. Vi er tilbake, et helt nytt map, dette er Skylands, og vi får håpe at det går bedre neste gangen her. Ser ikke ut som dem, vi skal prøve i hvert fall å komme oss videre her nå. Vi må bare prøve å komme ut med noe enkle, litt mer enkle, wow. Nei, ja, så skal vi se nå. Vi må ned her, og så må vi fortsette å prøve, og vi er rett bak en 8 os. 8 os. Vi får rett ramme ned. Det skjer som han har gjort det før, men, åja, vi kunne gjøre sånn, ja, ok. Der, sånn, og så skal vi ned her, ikke da? Hallo, ikke, jo, her er det, her skal vi ned, vet du. Der, nei, kom igjen, der ja, herlig, sånn, noen litt sånn lurer vi her også, og nå må vi skynde oss, for nå tror jeg virkelig dragen kommer og tar oss, men vi bare kjører på med det, ok, hvor skal vi nå da, skal vi opp her, tror jeg, ja, lipper vi bare, ja, steik jeg nærmere før vi tatt ned, ok, kom igjen, vi er oppe og her var isene, og her tror jeg det er så farlig, ok, greit, kom igjen, vi skal opp her, sånn. Så skal vi på den her, og så skal vi, hvor er vi skal nå? Jo, vi skal opp her da, sant ja. Vi skal opp her, sånn. Og så kommer dragen nå, ser jeg, nå kommer dragen nå. Støyke. Der da. Nice. Parkour bro. Så skal vi fortsette her. Oi, shit. Dragen! Nei. Nei, spring. Kom igjen. Nei! Hippera! For bamsefar. Hvor skal vi ha noen da? Jeg tror vi tapt da. Ja, vi går på andreplass i hvert fall. Herlig. Vi skal ta en siste runde. Vi er tilbake på den siste matchen. Dette er en Through Hell, som er navnet til mappet. Og vi har draget rett bak oss her nå. Og jeg har jo spilt en mappe her før, det har jeg. Bare at hukommelsen min er helt på topp akkurat nå. Sånn, vi skal springe fortsatt her nå. Vet du, jeg er ikke noen måte på å skru av dere spillene på. Jeg synes de er irriterende. Ok, greit. Men da får jeg kanskje noen lurve av. Ok, sånn. Der, klarte vi ikke, nei. Sånn. Nei. Ok. Der da. Ok, vet du, da tar vi en leap. Da bruker vi en leap. Sånn, Der da. Der er dagen! Nei! Hvor er vi han egentlig? Kommer vi til lobbyen nå? Hva som skjer da? Nei, vi skal i alle fall prøve å vinne her. Vi skal ta en runde til. Vi er på mappen Skylands igjen, og vi skal prøve i alle fall prøve å vinne her nå. Jeg tror kanskje denne mappen her kommer lengst på, det håper jeg i alle fall, at det så ut som det er i sted. Ja, men vi skal komme oss videre, for å prøve å komme oss over til den der junglen som var over der. Så skal vi hoppe over et lille pæl sånn her, over hit, og så skal vi leape over dit, det klarer vi, som en flat hat. Det gjør vi, ja. Rett, sånn, og så skal vi bort her, og så var det til den beaconen her, det var til den beaconen som vi skulle til, og så skal vi kunne hoppe over her sånn, og så skal vi hoppe der. Det der da, funker jo kjempebra. Så skal vi fortsette her nå, skal vi se nå. Så skal vi komme oss over her. Det tror jeg vi klarer veldig fint også. Sånn, og så var det også noen sånn lipgreier her som vi skal ta. Der da, herlig, vi kommer oss kjempefort over, jo. Sweet. Der, sånn, ok. Wow, der, sånn, så må vi over hit, jeg tror i alle fall det er raskere veien, det ser ut som noen andre raskere enn jeg, men
Shit, vi skal i alle fall prøve å klare å vinne her nå. Sånn, så må vi opp hit, så må vi over der, hit, sånn. Så må vi over her, og så lipe dem før meg. Det tror jeg skal gå helt fint, og så park-a-plow. Der ja, sånn, så over hit. Der. Og så over hit igjen. Opp hit, og nå er jeg vel snart ferdig, I guess. Kom så opp, ja, her kommer så på det herlig. Nice. Åh, jeg trodde jeg hoppet at det der. Oi, steike. Ser som at det der. Nå tror jeg dragen er rett bak også. Så skal jeg klare i alle fall å prøve nå. Åh nei, der var det Serbia Pro. The Serbia Pro. Klarer vi å komme oss her nå? Og ja, ja altså, jeg tror kanskje vi har klart oss å komme oss til det plassen her. Nesten for første gang jeg spilte... Jeg tror faktisk jeg aldri klarte å komme i førsteplass, sånn seriøst på liksom helt på sluttene. Men jeg fikk bare på en level opp her, masse skimmer progress også, så det er jo kjempekult. Det ser ut som om folk brenner her, og hele pakka, og så er de her, Hero, Ultra, og Legend, og masse fete ranks. Vi skal gå tilbake til, oi, så dårlig til å skrive, vet du. Vi skal gå tilbake til hubben, skal vi gjøre, og så må jeg si tusen hjertelig takk for så på en videoen her. Det var kjempeartig å spille Dragon's Escape, jeg har veldig lyst til å spille mye mer. Men det veldig opp til dere, har dere lyst med det her, så må dere gjerne kommentere. Gjerne klikk på like, kommentere, abonnere, og snakkes vi i morgen med en helt ny video, og det blir strengt dypt å stå på menyen. Ha det bra!